Vedi, ecco. Yeah, varie faccette. Ok. E se esca vitrano posso cambiare. Careful, Kahan. Kan få det tørke. Alle sånne groper og alt sånt. Det var jo litt sånn. Har jo litt hudfolder. Så flink pappa er. Jesus. Ikke barna. Har du lyst til at vi skal gjøre det, eller? Kanskje vi skulle gjort det? Kan godt, ja. Sånn at det bare er rett hva man skal gjøre. Kan godt, ja. Lysen har ikke den går og blusje. Og så tør du godt på håret og sånn, da. På håret. Jeg skal smøre ham med krem. Vi pleier ikke å smøre eller gjøre noen ting. Det det vi anbefaler, men det mange som gjør det da. Fordi han har tørr hud her. Kanskje på hendene. Ja, jeg pleier aldri å anbefale det. Hva bruker dere på ansiktet, det som er rødt? Ja, det fordi at den har klort seg litt. Det går bort. Åja. Gått rundt her. Skal jeg ta det på? Hvis du har det her. Hva tisser du? Den tisser ofte da den blir kaldet. Og jeg. Jeg kunne da man kjent henne. Jeg kan bygge litt. Lysen kunne skje. Hello. Jesus. Sånn som navlen. Sånn som den navlen her ser jo helt fin ut. Okay. Hvis det hadde vært sånn at det væsket mye av den navlen, okay, så skulle du rense med klorhexidin eller pyrosept. Okay. Men da den er helt tørr og fin, da tørker vi bare med helt sånn tørt. Okay. Ikke sant? Okay. Mm-hmm. Sånn. Ja, sånn ja. Tusen takk. Nå skal jeg... Oi. Lenugo. Lina ligo. Smile. Lenugo on baby. First. Det er greit. Flytet. Det viktigste er bare å holde den under nakken og holde den i armen. Og han synes at du var kjempedeilig. Ja. Oh, ja. Du ville sove. Sånn, ja. Det er snart farlig. Fordi han skal vokse sitt fort, så... Hva bruker du mens han kan? Ja. Det bra. Neida, men da klarer dere det, vet du. Kjempeflott. Du sendte for hjelp. Ja, for hjelpen.
Må det init det i oppgående hitet? At hva lang det hen i patlutaw? Ikaw marami ka mang gong lotion. Marami kang gustong ilagay. Ito. Hindi tama pala. Pag baby, hindi wala masyadong lotion. Kasi natural flora muna. Mag-ano ang skin niyan pagkatagalan. Pag isanay mo. Kamay lang siguro or ano ba? Naligo ang baby namin ito. Matagal na yan, Han. Tama na? Yeah. Hey, bye-bye. Hade, hade na baby, oh. Hade. Sige na.